sies. Kans jeg glem og min septett. Vi gleder oss veldig til å komme til oss og presentere en unnatak som spor var tingingsverk I 2012. Tenker det litt videre og gleder oss veldig til å spille på Vossias igjen I 2019. Det blir rett og slett supert med det fine folket her. Kom, kom. Vi kommer.